Første brev til Mrs. Saville, England, St. Petersburg, 11. desember. Det vil fryde deg å høre at ingen ulykke har rammet innledningen på det prosjekt du har betraktet med så dystre forutanelser. Jeg ankom hit i går, og min første oppgave er å forsikre deg, kjære søster, om mitt velbefinnende og min økende visshet om at mitt forhavende skal lykkes. Jeg befinner meg allerede betydelig lenger nord enn London, og under mine spaserturer i Petersburgs gater føler jeg et kjølig nordlig vinddrag over mine kinn, som stålsetter mine nerver og fyller meg med henrykkelse. Kan du forstå denne følelsen? Denne vinden, som kommer fra de egner hvortil jeg akter å styre mine skritt, gir meg en forsmak på det bistre polarklimaet. Inspirert av denne løfterike vind, blir mine dagdrømmer stadig mer intense og livaktige. Forgjeves forsøker jeg å overbevise meg selv om at Polen er et øde, kaldt sted. Like fullt fremstår den i mine fantasier som skjønnhetens og gledens egen egn. Der, min kjære Margaret, er solen alltid synlig. Dens brede skive bare så vidt streifer horisonten og sprer ut sin idelige stråleglans. Der, for med din tillatelse, kjære søster, vil jeg feste atskillig tillit til tidligere polarseilere. Der er snøen og kulden bannlyst. Og kan hende når vi seiler frem over et rolig hav, blir vår farkost ført til et land som i skjønnhet og underverker overgår enhver egn som hittil er oppdaget på den beboelige klode. Dens særtrekk og egenskaper er kan hende helt enestående, hvilket utvilsomt himmellegemene og de dertil knyttede fenomener må være i disse uoppdagede og ensomme trakter. Hva må man ikke kunne vente seg i et land av evig lys?